Hallå, hallå, det er Nordic. Jo, og velkommen tilbake til Subnautica. Halsen min, den ikke bra, så jeg beklager hvis jeg musser litt stemmen og sånn i denne episoden. Jeg tror jeg begynner å bli litt syk, så, men sånn er det bare det. Jeg har lyst å prøve å finne ut av dette mysteriet rundt LifePod 6. Det jeg legger merke til, jeg har lest litt på det her. Crew requested assistance navigating radiation. Så jeg har en liten følelse for at denne her ligger i et område hvor det er radiation, så vi trenger radiation suit. Og han ligger på ca. 100 meters dyp, og han er i et område hvor det er sånn rødt gras. Og siste beskjed, eller signal, kom ca. 400 meter vest-nordvest fra LifePod 4. Og vi har jo, skal vi se, LifePod 4, den har ikke vi funnet enda. Så jeg er litt sånn usikker på hvordan vi faktisk skal få til dette her. Det jeg håper da, det er at vi får en radiomelding og sånn etter hvert, at vi finner LifePod 4. Uansett så vil jeg ha radiation suit, det har jeg bestemt meg for. Men det jeg ikke skjønner helt av det er at når jeg går inn her på personal og equipment, så har vi radiation suit, og den krever fiber mesh. Men når jeg går inn her og ser på materials, så har jeg ingenting som heter fiber mesh. Men jeg har en liten anelse om hvordan jeg får fiber mesh derimot. For det kommer jo fra Grapevine, ikke sant? Så hvis vi tar oss en tur bort til, skal vi se, jeg er nødt til å bytte noen batterier. Der var det no power source. Skal vi se, er det batteri i den? Det er der. Nei, jeg trenger ikke den her. Hva er det? Jeg kan jo bare bruke denne her. Saken er at jeg har gått tom for strøm på Seagliden min. Så jeg begynner å få problemer med at jeg ikke har batterier og sånn, så jeg er nødt til å få en sånn battery charger etter hvert her. Men hvis jeg muligens for eksempel scanner Creepvine, kanskje det kan funke. Det har vi allerede gjort, ok. Da kan vi prøve med kniv, og så gjør vi sånn. Haha! New blueprint. Hva blueprint var det da? Hva fikk man for noe? Pathfinder tool? Deploys holographic pathfinder disks. Used to map away back out of caves. Hard to navigate spaces. Ha! Det var noe sånn jeg lurte på tidligere det. Nice. Og så skal vi ha fått fiber mesh. Der har vi fiber mesh. Nice. Så jeg skal ta med meg et par stykker av det her. Sånn. Jeg lurer på om vi skal lage en sånn outdoor grow bed i denne episoden her. At vi kan begynne å dyrke litt creepvine selv. Det er bedre å starte med det nå enn senere, for det tar jo tid å gro, vet du. Så jeg tror vi skal gjøre det. Vi parkerer cirka her. Jeg liker at det er så kraftig lys nå. Jeg bare digger det. Ok, hvis vi går på Habitat Builder. Exterior Grow Bed. Jeg trenger to titanium. Jeg tror jeg skal ha mer titanium her inne. Jeg kan ikke forstå noe annet. Ikke i det skapet. Men her. To titanium sånn. Jeg vet ikke om jeg bare kan plante en sånn creepvine. Jeg trenger vel kanskje kluster når jeg tenker meg om. Men det finner vi ut da. Hvor skal vi ha dette hen da? Kan jeg ha det rett ned på bakken sånn? Eller må de være i kontakt med... Ah, det ser ut som du må være i kontakt med basen. Kan jeg sette den opp på taket? Ja, det kan jeg. Ok, vi setter den opp på taket. Det funker bra det. Cirka der. Sånn. Så kan jeg nå... Sånn. Haha! Vi tar to av deg. Ok, greit. Jeg vet ikke hva du sa, jeg fulgte ikke med. Men der har vi fiber mesh. Og så equipment. Nei, ikke first aid. Vi trenger enda en fiber mesh. Så jeg brukte opp unødvendig jeg da. Ikke det typisk. Men uansett, vi trenger to ledd. Sånn. Og så må jeg faktisk stikke tilbake og få tak i mer creepvine. Sånn, jeg tok fire til jeg, for da kan jeg plante to også. For jeg trengte tydeligvis to per fiber mesh. Så jeg plante to til nå, så har vi en del på taket. Jeg tror ikke jeg vil ha den på taket alltid, egentlig. Jeg bare har den der nå midlertidig, så får vi heller bare flytte på den litt senere. Jeg vet det blir mye midlertidig med meg, men det er bare sånn jeg er. Ting er midlertidig helt til jeg finner ut at nei, det er ikke så midlertidig likevel, det kan bare bli sånn. Jeg skulle jo ut og så plante den. Jeg bare gikk inn der midlertidig, tydeligvis. Skal vi se. Sånn og sånn. Det ser ikke ut som det var plass til mer der.
av Creepervine uansett, så det er greit. Skal vi se sånn. Fiber mesh. Åh, jeg liker ikke det at jeg begynner å bli syk, altså. Jeg liker ikke det. Radiation suit. Aha! Nice. Oi, det tok tid å lage den. Sånn. Så, har vi den på oss nå? Det har vi. Det har vi. Ok, så det betyr at nå kan vi ta oss en tur til Aurora. Om vi vil det. Men, nå har det kommet en message. Aurora, we're approaching the planet now. We have a landing site for you that's... Well, it's better than the alternatives. We've sent you the coordinates. It'll take us a couple of days to align our orbit. Should be able to establish direct contact with you during that time. Then we're coming in to get you. Cross your fingers, the weather holds. Don't leave us waiting. Send you out. Ok, så de kommer jo til å lande der borte. Det har jo jeg sett før. Jeg skal ikke si noe i tilfelle noen som ser denne serien for første gang. Aldri har spilt spillet før, så skal jeg ikke si noe som helst. Men uansett, nå kommer hvertfall Sunbeam inn for landing. Det er det som er tingen. De kommer for å redde oss! Hehe. Men det er fortsatt 40 minutter da. Så, men ja, så vi vet jo ingenting om LifePod 4. Så det jeg bare tror vi skal gjøre, rett og slett, er... Nei, ikke det. Jeg skal først gå inn her og grabbe... Hva var det jeg trengte for å lage beacon? Det var kopper og... Skal vi se... Vi tar to kopper ore og to titanium. Jeg tror det skal holde. Så går jeg inn her. Og equipment. Nei, tools. Hvor er beacon? Beacon. Hvor er beacon? Deployables. Aha, beacon. Vi lager to beacons. Nå bruker jeg bare alt kopperne jeg har da, men det går fint. For beacons er en bra ting å ha. Spesielt nå, når jeg egentlig ikke vet helt hva jeg skal ut på, så er det bra å ha beacons. For da kan jeg... liksom markere viktige ting jeg finner der. For det jeg har lyst til å gjøre nå, det er rett og slett å kjøre imot Aurora. Denne veien her. For nå trenger ikke vi bry oss om radiation. Så kanskje vi kan finne et eller annet her. En eller annen plass. Det pleier å være en del vrak og sånn langs Aurora, faktisk. Så kanskje vi finner noe der. Men det er jo liksom noe jeg lurer deg på nå når det gjelder fullversjon og sånn her nå. Er det sånn at vrak og sånn alltid er på samme plass? Eller er det tilfeldig? Har vi noen nye blueprint-ting her? Hæ? Nei! Og så hoppet jeg ut! Hvorfor gjorde jeg det? De kommer så plutselig, de der! Ok. Er det noe vi kan skanne her? Det ser faktisk ikke sånn ut, da. Hva er det? Sea Glide? Nei, det trenger vi ikke. Hei, her har du noe å skanne. Kaffemaskin. Nice. Ok, det ser ikke ut som det er noe spesielt her, men da kjører vi bare videre. Rett og slett. Ja, vi kjører videre. Hvor er du, Ben? Der er du. Men det er litt vanskelig å se den der Seamorten av og til. Ok. Hvor ble Aurora av nå da? Der er jeg. Vi begynner å nærme oss faktisk. Vi er veldig, veldig nær. Så jeg et vrak? Her er det et vrak. Jeg har ikke lagt laserkutter heller enda, jeg. Nei, vi må jo lage det jo. Og så skjer oss inn her og der. Ok, jeg stikker ut her, og så ser om jeg kan finne noe. Sea Glide. Forstår ikke helt hvorfor det skal være Sea Glide her da, egentlig. Kan vi ikke få noe litt mer spennende nå, med tanke på at det er radiation og sånne ting her? Ok, hvor er veien inn da? Ikke der. Går det an å komme seg inn i det hele tatt? Det må jo være en vei inn vel? Kanskje unna her? Nei, det så dårlig ut det. Det så svært dårlig ut det. What? Jeg ser liksom ingen vei inn. Ikke en plass vi kan skjære en gang. Aha! Repair tool. Nei, jeg har ikke strøm på den. Skal vi se, vi må ta ut strøm herfra. Så sånn. Og så gjør vi sånn, sånn og sånn. Ok, så fikser vi den. Nice, nå kan det være med å finne noe spennende. Wow, ok, jeg må luft først. Vi skal plante Seamotten rett ut forbi døra. Så det er lett å hente luft. Cirka der.
Ok, hva har vi her inne? Det var et eller annet der. Jeg vet ikke hvor det ble av. What? Dukket det ikke opp at jeg kunne scanne et eller annet? Eller så jeg helt feil? Jeg må ha sett feil. Er det seriøst ingenting her? Hva er det for noe? Sea glide? Oh, wow, der er jo ingenting her. Virkelig? Ja, nei, men da så. Da var det jo null point å gå inn her, da. Ah, vent. Aha, vi skal inn her. Ok, jeg må ha luft først. For nå skal vi tydelig inn i en eller annen labyrint, og det pleier jeg alltid å gå med vill inn i. Så, ok, vi stikker inn her. Oh, wow. Ok, og så ned her. Og så er det bort her. Oh, wow, jeg kommer aldri til å klare å finne veien ut igjen. Er det noe her? Der er jo ingenting her. Sea glide. Var det alt? Jeg må ut igjen. Denne veien. Og så... jeg blir skikkelig forvirret her nå. Denne veien. Vent litt. Om det er flere veier? Nei. Det blir her og her. Ok. Det var et kjedelig vrak. Der er jo ingenting her. Ikke noe som jeg har brukt for. Bare masse sea glides. Ja. Det er greit. Da bare kjører jeg langs Aurora her, og så må vi finne et eller annet. Her har vi en kista. Noe vann? Nice, det tar jeg gjerne. Hva er det? Power transmitter fragment. What? What's this? Skal vi se, vann. Hva er det for noe? Jeg tror ikke jeg har brukt det før, altså. Der. Extends the range of a power source. Så det er for å frakte strøm og sånn. Nice. Hei, hva er det? Å, det er den jeg synes det var en drone, jeg. et batteri. Nice. Det trengte jeg. Ok, men jeg har ikke funnet så mye på den turen her, da. Jeg tenkte liksom at dette skulle bli en skikkelig bra tur, jeg. Det kan bli en bra tur. For se her. Her har vi jo faktisk sandstone. Og limestone. Litt av hvert her. Propulsion cannon fragment har jeg alle av deg. Jeg husker ikke. Jeg hadde alle av deg, ok. Skal vi se, så jeg mer sandstone? Nei, det ser faktisk ikke sånn ut. Vi har sånne store, da. Men da trenger vi special equipment. Jeg synes det var en dukker, jeg, med en gang. Jeg så ikke at det var dyr. Det var litt sånn ekkelt. Ok, jeg vet ikke, jeg er på vei vekk fra... Seamorten min nå, men jeg vil bare ha den, sånn. Nå kan jeg jo for så vidt hive batteri inn i denne her, da. Sånn. Da har vi litt mer fart. Ok, men det har ikke vært så imponerende tur, dette her. Jeg har liksom ikke funnet noe sånn mega viktig. Det var propulsion cannon. Kan jeg gå dypere eller noe sånt nå, med tanke på at jeg har fått en ny sånn drakt? Skal jeg våge meg nedover her? Jeg synes jeg ser et vrak nedi der, jeg. Skal vi se, jeg skal bare ha den. Og så stikker vi tilbake til Seamorten. Jeg synes jeg så et vrak nedi der. Nei, det er ikke et vrak, det er masse sånne rare sopptrær igjen. Ok. Og så må jeg følge med hvis jeg ser rødt gras. Så det er veldig viktig at jeg følger godt med, for da kan det være med å finne denne LifePod 13, eller hva det var. Jeg vet ikke hvor jeg er på vei hen nå, altså, bare sånn til det sagt. Jeg er bare helt ute på random tur i dag. Helt random tur i dag. Du må til det og av og til. Hva er det til for noe da? Warning. Maximum depth 3. Ja. Hull damage imminent. Moonpool!
passing 200 meters. Nice. Oxygen efficiency greatly decreased. Fikk jeg den nå? Ja, vi fikk den. Vi har moonpool. Oh yeah. Nice. Oh wow, det var den jeg stresset så veldig med tidligere, men nå fant man den veldig kjapt. Cyclops Bridge Fragment. Oi, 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 større ubåt. Nei, jeg skulle ikke skanne den, jeg skulle knuse den. Oh wow, jeg tror jeg gjorde lurt i å stikke her til, altså. Silver. Og... Silver. Cyclops. Oh, nice. Jeg gjorde lurt i å komme her til. Tydeligvis var dette veldig lurt. Lithium! Jeg finner masse kult nå! Det var plutselig verdt turen. Det var plutselig verdt turen. Jeg skal inn igjen, jeg må bare ha litt luft først. Eller, jeg kan jo for så vidt kjøre inn da. Jeg vet ikke hvorfor jeg svømmer inn. Er det mer lithium? Jeg vil gjerne ha litt lithium. For hvis vi får tak i mer lithium, så kan vi lage... bedre... Ja, hva var det jeg trengte lithium til? Jeg tror det er bedre lufttank og sånne ting. Er det lithium? Det er lithium. Haha! Nice. Åh, se her, det er masse greier her. Gull. Shale. Oh, diamond! Nice. Vi fant i diamond. Åh, oh, masse lithium. Masse lithium. Ok. Er det verdt å merke denne her caven her? Jeg skal se litt på kartet. Ja, det er en plass du går nedover her borte. Det er inn der, tror jeg. Hvis det stemmer, så tror jeg det er verdt det. Vent litt. Hvor er det henne? Nei, det er ikke der. Jo, det er opp her, og så er det ned. Åh, wow. Ok, skal vi se. Shale, faktisk. Den er ny. Det har ikke ordet i spillet før. Diamond. Ok, så her går det ned. Her går det et stykke ned. Går det enda lenger ned? Åh, det går enda lenger ned. Jeg følger liksom med på radaren. Det er en stor cave under her. Ok, vi skal absolutt ut med en beacon her. Absolutt ut med en beacon. Skal vi se. Der, beacon. Sånn. Og så må vi skrive noe på den. Den skal da hette Stor Cave 300 meter, skriver vi, cirka. Jeg tror det er cirka 300 meter den her. Så, nice. Kult. Jeg digger det spillet her. Ok. vi må ut igjen. Nå var det mørkt. Må skru på litt lys her. Jeg lurer på om vi bare skal begynne å kjøre tilbake. Ser ikke ut som jeg finner noe mer Cyclops og sånne ting her, så... Så jeg tror det kan være lurt å bare kjøre tilbake. Jeg kjører rundt denne her skogen her. Og så direkte til båten. Ja, vi gjør det. Det er noe her. Jeg tror det er moonpool. Scanner room! Oh, nice! Lå ikke den litt sånn veldig tilfeldig random her? Det er liksom ikke noe vrak. Jo, det er et vrak der oppe. Vi må opp der. Vi må opp der også se. Jeg tror ikke vi har vært her, altså. Nice. Åh, wow, jeg begynte å trykke M før jeg skulle åpne kartet. Vi har ikke kart. Om jeg har vært her? Tror ikke jeg har vært her. Picture frame. Ok. Ikke hvor bra det er at jeg går så... Du, hæ? Åja, jeg kommer bare ut igjen. Ok. Da må være mer der inne. Det kan ikke være alt det, vel? En picture frame. Åh, halsen min, altså. Skikkelig vondt når jeg svelger. Det er aldri bra. Det tyder på at vi begynner å bli syk. Se her, vet du. What's this? Mobile vehicle bay. Den trenger jeg egentlig ikke, men jeg scanner for det. Basic plant pot. Det. Plant shelf? Det er nytt. Det har ikke jeg sett før.
Ok, nå begynner vi å få litt ting igjen. Propulsion cannon, den har jeg vel. Her går det an å kutte seg inn, vet du hva? Jeg tror vi skal prioritere laserkutter, jeg, altså. Jeg tror det muligens blir neste prosjekt. Skal jeg markere det vraket her? Vi markerer det. Vi hiver ut en beacon her. Sånn. Oi, feil knapp. Og så bare skriver jeg laser. For vi må huske på at der må vi gå med en laser etterpå. Ok, da kan jeg kjøre hjem til basen. Ok, home sweet home. Da ser det ut som i neste episode så kommer de til å lande, så vi må ta imot Sunbeam. Du må trykke like hvis du vil ha mer ifra Subnautica. Det blir en ny episode, kanskje på mandag. Vi får se litt hvordan jeg endrer på det nå, men det blir i hvert fall torsdager og fredager. Jeg trenger mat og drikke, så det skal jeg fikse i mellomtiden. Men du må trykke like, og til dere som abonnerer, dere blir automatisk mine helter. Så tusen, tusen hjertelig takk. Vi ses. Ta-ta.